Jeg må spørre dere om ting. Rasmus, Tara og Vegard, hvor var dere da mammaen til Michelle annonserte at hun skulle bli trebarnsmor? Det er jo litt... Hjemme i Stokke og hadde fyllangst. Hjemme i Stokke hadde fyllangst. Jeg var hos min plastiske kirurg og fikset på ting. Ja, ikke sant? Og du, Tara, du var... Jeg tok en abort, faktisk. Du tok en abort. Herregud, mye rart som skjedde da. Altså, vi i redaksjonen av Østen snakket jo om, altså, for et par uker siden, sånn, hva skjer med Anne Rasmussen? Norges mest leste blogger. Bort, altså, ingen blogginnlegg har jeg gitt seg. Jeg har møtt bloggveggen. Jeg er ute for godt. Blogging? Neida, det vi tok så feil som vi overhovedet kunne ta. Hun kom tilbake med et brak. Se her. Anna, gratulerer med nok en graviditet. Tusen takk. Hvordan reagerte du selv da du fant ut at du nå skulle bli trebarnsmor i en alder av 19 år? Først fikk jeg litt sjokk, og så var jeg superglad, for jeg hadde lyst at den testen skulle vise seg positiv. Så jeg er kjempefornøyd med det. Jeg er veldig, veldig glad. Altså, det her er en kjempeglad nyhet, men ikke alle har liksom reagert positivt. Du har fått masse hating, har jeg skjønt? Ja, jeg har fått veldig mye hat, noe som er forståelig til noen grader, men jeg har fått litt for mye gjerne enn det som jeg forventet i første omgang. Hvorfor synes du det er forståelig? Forståelig i den forstand at jeg er ung, og det vil jeg alltid være. Aldersforskjellen på meg og Michelle vil alltid være 15 år, og derfor kan de alltid dømme meg for det. Samtidig som at jeg nå skal ha mitt tredje barn med en tredje mann, som også er veldig sånn uff-uff i alle normale fire hjem. Men nå når vi kom til 2016, så er det liksom ikke så mange normale hjem igjen. Og jeg skal ikke si at det er normalt å ha tre barn med tre forskjellige, men det er likevel noe som er mer normalt enn før da. Jeg synes det er dritkult at du har tre forskjellige barn med tre forskjellige menn. Det er jo litt sånn amerikansk reality-stjernenivå. Ja, hva svarer vi på noe sånt? Ja, nei, jeg er veldig fornøyd med sånn så ting er. Og jeg vil jo aldri forandre ungene mine, uansett. De har de genene, og de er på grunn av det. Er du Norges svar på Octomom, husker du? Hæ? 100 unger, det er reality-stjerner fra Amerika. Nei, 100 skal jeg ikke ha, men forhåpentligvis ett til i fremtiden. Så må du få 4 barn? Minst 4 barn, vil jeg si. Fordi, men ikke mer enn 5, liksom. Men på det nivået. Det var Norges største blogger som har fått masse kjeft etter at hun annonserte at hun nå skal bli trebarnsmor. Var det du, Tara, som var i kommentarfeltet og kalte deg stygge ting? Nei, det tror jeg. Det var ikke det. Det er bra. Det er bra. Det er bra. Det er veldig rart at man går og kjefter for sånne ting. Faen, altså, jeg elsker Anna Rasmussen. Ja, ja. Du også prøvde å finne dere. Lurer, jeg vet det, du bare hvor er Anna? Spurte om du kunne være Snapchat-vakt og snappe og sånne ting, men så kunne du skrive noe annet manus. Ja. Stakker deg. Helvete. Sånn kan skje. Men Anna er 2 år yngre enn deg, Tara. Du er 21 år, ikke sant? Mm. Hvordan hadde du taklet å være trebarnsmor? Og like gammel som meg. Ja, like gammel som deg. Hvordan hadde du taklet å være trebarnsmor, eller du, Vegard? Jeg tror jeg har vært nevrotisk. Ja. Sånn, jeg takler ikke barn. Jeg blir så dritredd for andres barn. Ja. Men jeg spurte i går en venn, bare sånn, du, hvordan tror du det hadde vært som, hvis jeg hadde mange barn? Men nei, jeg tror barnevernet hadde kommet etter barn 2. Hvorfor etter barn 2? Jeg vet ikke. Jeg tror oppriktig det var at barnevernet bare vært sånn, nå er det nok, nå skal vi ut. Så hadde det blitt også, hvis jeg hadde fått 3 barn, så er jeg i hvert fall også sånn, distre type kunne glemt at det var 3. Ja. Liksom hente til barnehagen, hente 2. Hvor er Henning nå? Hvor er Henning? Ta en U-sving på E6, og bare tilbake. Jeg synes det er ganske imponerende å klare liksom, å takle det å være mor så bra. Men, ja, økonomisk uavhengig. Ja. Hvordan er det man sier? Hun er stabilt ja. Økonomisk. Ja, men det hadde jeg en diskusjon med venninne i helgen, fordi jeg sa at det er jo kjempebra at hun har masse penger. Ja, ja. For det er jo en pluss, det. Altså, det er ikke noe men Anna fikk jo sitt første barn som 14-åring. Hvordan hadde dere taklet å få barn som 14-åring? Det hadde jeg slutt med. Tenk å ikke glippe alle de årsene, da. Ja. Det hadde vært mye sprit i morgen. Da har ungen vokst opp før hun begynner å drikke. Ja. Så er det jo bare... Ja. Jeg hadde byttet bort ungen med Pokémon-kort eller sånt. Når du er 14 år, så vil jeg andre ungen din. Jeg ser bare liksom, at du har tatt med ungen sin og sånn bytte lånekveld med venninnene. Jeg tror konklusjonen må være at det er bra at ingen av oss i det her panelet fikk barn når du var 14 eller trebarnsmor i en alder av 19, men det er ekstremt imponerende at Anna Rasmussen taklet det så innmari bra. En liten applaus for det, eller? Ja, jeg begynte å følge deg på Instagram, Anna. Follow me back.